Rebs og Celestial sikrer seg femte med eksemplarisk Kog'Maw-spill. Skal se videre etter en fortsatt teamfight faktisk, når Booker kommer hoppende helt inn mot resten. Magne Johan truer vår stein Booker helt ut, man får ikke det heller, Prebs. Han gjør mye skade, men når fem medlemmer kommer bak her, hvor mye kan dere få? Prebs dør ikke! Og når han da får stå og ta den ene etter den andre! Oi, oi, oi. Vi kan prøve å løpe unna, men ultraen til Prebs er for mye. Overlede triple kill der, nordledningen. Akana som skal få komme løpende ut, og hell ikke han, det er en ace! På fjerde kaster buffen alt han har på Quick-On. Altså, for å få sin egen blue buff, eller er Celestial Gaming med på moro, han skal prøve å straffe en, så der Quick-On får nesten svaret med en gang. Det er buffen som flasher fram. Sikrer med seg solo-kill, jeg tror han koser seg godt i Cobra-grepet nå, buffen. Tredje er en møljekamp mellom BXT og Yevo, som blir overraskende jevn på slutten. Så Muslok også har med å stoppe deg fram helt alene. Mood og Energy, begge ganske langt unna. Han har grei kontroll her, altså. Jeg vil se den damage han har. Han er villig til å bare hente samtidig mellom inn her. De er ikke redde for å ta teamfighten heller. Når Mood har fått blitt med, de ser mot flere. Stopper med én speed, men ingen flere heller. Når det er tre mann som går ned fra BXT og Endurance. Det skal være en av de letteste balansene man har sett mot også Destiny slenges rett på i bakkanten. Prøv å få med TVT, men det er mye damage faktisk! Så kommer vi ut fra resten av Mood. Han har faktisk nesten ikke damage i gang! Double kill, double shutdown fra TVT. Og andre ser vi hvor skummel Gnar kan være. Spillet med alene. Det ser ut som Energy nå lykkes å se mot botlane, men han vet ikke at her er både TVT og Energy langt unna Wildgrowthen rett på. Skal være litt forsiktig med tower-lageren også, har ikke fått den helt enda der, Big Fat. Se, da blir han reddet av Spenuser også, som til og med har kommet inn hele veien der. Flasha over. Sansa og Selus får lov til å danse seg rundt, og får lov til å sikre med Big Fat, i hvert fall Energy også, litt for langt unna, så er Nukeslott. Må få av skjoldet ditt! Og det blir så nære at han skal få med, men akkurat nå så er en double kill, det kan til å bli en triple kill over for Gnar. Og buffen får første på grunn av dette opprydningsarbeidet. Misforståelse er sagt innad om der folk mener ulike ting om hvor sterk man er, hvilket talis man må basere seg på. Smuggleren blir fanget, men det er egentlig bare Magne Johan som er alene. Enn opp mot det har vi ut igjen, men... Ja, nok til at Boffen får lov til å følte over, og får lov til å sikre veien seg til en triple-kill faktisk, Boffen. Vet ikke hva usikkerheten din er, når også Miss Yellow skal få med den fjerde. Det var veldig kjapt.